God morgon igen. Husker dere hva neste kapittel het i Matilda? Jeg har den her. Det var noe med en kake, var det ikke det? La oss se om vi kan finne den. Å ja, Trenchpool hadde akkurat kastet Amanda Thripp etter flettene sine. Så hun seilte av gårde. Da tror jeg vi nærmer oss. Her er det. Bruce Bogtotter og kaken. Jeg vet ikke hva som skal skje, men når jeg leser det, så får jeg lyst til å vite mer. Det er bra gjort av forfatteren. Jeg skjønner ikke hvordan hun kan slippe unna, sa Lavender til Matilda. Barna må jo fortelle foreldrene sine hjemme hva hun gjør. Jeg er helt sikker på at faren min kom til å lage et forferdelig lurveleven hvis jeg fortalte han at overlæreren hadde løftet meg etter håret og slengt meg over gjerdet inn på lekeplassen. Det tror ikke jeg, sa Matilda, og jeg skal si deg hvorfor. Han ville rett og slett ikke tro at det var sant. Hva tror du hvis vi hadde gjort det med deg, slengt deg etter håret ditt over gjerdet? Ville mamma og pappa trodd på deg? Det ville han så. Han ville ikke tro det, sa Matilda. Grunnen til det er helt opplagt. Historien din er så uhyrlig at det går ikke an å tro på den. Det er den store hemmeligheten til Trunchbull. Hvordan da? Spurte Lavender. Ja, hvis du skal gjøre noe galt, så gjør det så galt som mulig, sa Matilda. Stopp ikke på halvveien. Vær dristig. Vær sikker på at alt du gjør er så fullstendig vilt at ingen vil tro på deg. Det finnes ikke en mor eller far i hele verden som vil tro på den flettehistorien, for eksempel. Ikke på en million år. Mine ville ikke tro på det. De ville si at jeg løy. I så fall, sa Lavender, kommer moren til Amanda ikke til å klippe av henne flettene. Det er helt riktig, sa Matilda. Men Amanda vil gjøre det selv. Bare vent, skal du se. Tror du hun er gal? Spurte Lavender. Hvem? Trunchbull. Nei, jeg tror ikke hun er gal, sa Matilda. Men jeg tror hun er veldig farlig. Å gå på skole sammen med noe sånt som det der, er som å være i et bur sammen med en kobra. Du må være veldig rask til bens. Neste dag fikk de et nytt eksempel på hvor farlig overlæreren kunne være. I matpausen fikk alle beskjed om å komme til gymnastikksalen og sette seg på plass straks de hadde spist ferdig. Da alle de godt og vel 250 guttene og jentene hadde slått seg ned i gymnastikksalen, marsjerte Trunchbull opp på plattformen. Ingen av de andre lærerne var sammen med henne. Hun hadde en ridepisk i den høyre hånden, og hun sto breibent midt foran alle sammen i de grønne knebuksene sine, med ridepisken i den ene hånden og stirret utover havet av ansikter som var vendt mot henne. «Hva tror du vil skje?» hvisket Lavender. «Jeg vet ikke», hvisket Matilda tilbake. Og hele skolen ventet nå på hva som skulle skje. «Og jeg venter også. Venter du?» «Bruce Bogtrotter!» bjeffet plutselig Trunchbull. «Hvor er Bruce Bogtrotter?» «Åh, tenk å være han og så høre ditt navn bli ropt opp. Hvordan hadde du følt det da?» En hånd skjøt i været blant barna. «Kom opp hit!» ropte Trunchbull. «Og få opp farten!» «Oi, her står hun, vil du se?» Der står Trunchbull. Den ser ganske olm ut. En 11 år gammel gutt, som var ganske stor og rund, reiste seg og vraltet friskt frem. Han gikk opp på plattformen. «Still deg der!» kommanderte Trunchbull og pekte. Og gutten stilte seg der han var kommandert. Han så nervøs ut. Han visste meget godt at han ikke var blitt ropt opp for å få et diplom. Han så på overlæreren med et svært forskremt blikk og trakk seg lenger og lenger vekk fra henne ved å vrikke med føttene.
Klarer du det å flytte deg bortover med å vrikke med føttene? Han minte mest om en rotte som trekker seg vekk fra terrieren som stirrer på den fra den andre siden av rommet. Han var blitt helt grå i den lubne oppblåste ansiktet sitt av bare frykt for hva som kunne skje. Strømpene hang nede rundt anklene på ham. «Denne klysa!» dundret overlæreren og pekte på ham med ridepisken som om det skulle vært en korde. «Denne møkkamannen! Dette stinkende monsteret! Denne giftige grumseren som dere nå ser foran dere, er ikke noe annet enn en forferdelig forbryter. Et medlem av en underverden. En gangster.» «Hæ? Jeg?» sa Bruce Bogtrotter og virket oppriktig forundret. «En tyv!» skrek Trunchbull. «En ransmann, en røver, et undermenneske!» «Ta det med ro nå, overlærer», sa gutten. «Jeg mener, ikke alt det der vel, overlærer?» «Lurer på hva hun tror han har gjort.» «Nekter du, ditt elendige lille krek, tilstår du ikke med det samme?» «Jeg skjønner ikke hva du snakker om», sa gutten, og var mer forundret enn noensinne. «Tror dere han ikke vet, eller lurer, prøver han å lure henne?» «Jeg vet ikke.» «Da skal jeg fortelle deg hva jeg snakker om, ditt slimete lille kvise», hylte Trunchbull. «I går morges, i friminuttet, så snek du deg som en liten slange inn på kjøkkenet, og stjal en bit av min private sjokoladekake fra matfatet mitt.» «Oi.» «Akkurat det fatet jeg personlig hadde fått tilberedt av kokken, det var morgenmaten min.» «Kake til morgenmat? Tror dere Karsten får sjokoladekake til morgenmat?» «Og hva kaken angår, så var den fra mitt private lager. Det var ikke noen guttekake. Du innbiller deg vel ikke at jeg kan tenke meg å spise den slags søppel som jeg gir dere? Den kaken var laget av ordentlig smør og ordentlig fløte. Og denne ransmannen her, denne skapsprengeren, denne landeveisrøveren, som står der borte med sokken rundt anklene, stjal den og spiste den.» Her ser vi han blir anklaget med ridepisken. Det betyr at Trunchbull må være så stor unna. Oi. «Det gjorde jeg ikke!» utbrøt gutten, og var ikke grå lenger, men hvit. «Ikke lyv for meg, Bogtrotter», bjeffet Trunchbull. «Kokken så deg. Ikke bare det, hun så til og med at du spiste den.» Trunchbull tok en pause for å tørke vekk litt fråde rundt munnen. Da hun begynte å snakke igjen, var stemmen hennes plutselig mykere, roligere og mer vennlig. «Hva er det hun pønsker på nå, da?» Hun lente seg inn mot gutten og sa smilende: «Du likte den gode sjokoladekaken min ganske godt, gjorde du ikke, Bogtrotter? Den var fyldig og nydelig. Syns du ikke det, Bogtrotter?» Syns hun er litt aggressiv i stemmen. Det er noe på gang her. «Den var god», mumlet gutten, og det glapp ut av han før han visste ordet av det. Og har han avslørt seg nå? «Akkurat», sa Trunchbull. «Den er meget god. Derfor tror jeg du burde gratulere kokken. Når en herre har spist godt, Bogtrotter, pleier han alltid å sende en hilsen til kokken. Det glemte du, gjorde du ikke, Bogtrotter? Men du vet at de som ferdes i den kriminelle underverden, er ikke akkurat kjent for sine gode manerer.» Gutten sa ikke et ord. «Kokk!» ropte Trunchbull og snudde seg mot døra. «Kom inn hit, kokk! Bogtrotter vil gjerne fortelle deg hvor god sjokoladekake du baker.
Kokken var en høy og rynkete kvinne, som så ut som hun hadde tørket fullstendig ut for lenge siden i en eller annen varm ovn. Hun kom opp til plattformen, og hun hadde på seg et skittent hvitt forkle. Det var åpenbart at overlæreren hadde arrangert det hele på forhånd. «Nå, Bogtrotter», dundret Trunchbull, «kan du fortelle kokken hva du syns om sjokoladekaken hun bakte?» «Den var veldig god», mumlet gutten. Du kunne se på han at han lurte på hvor alt dette kom til å ende. Det eneste han visste helt sikkert var at det var forbudt for Trunchbull å slå han med ridepisken, som hun holdt inntil året. Det var en liten trøst, men ikke særlig mer, for Trunchbull var fullstendig uforutsigbar. Man visste aldri hva hun kom til å gjøre i neste øyeblikk. «Hva syns du om det, kokk?» ropte Trunchbull. «Bogtrotter liker kaken din. Han beundrer deg for kaken din. Du har vel ikke tilfeldigvis mer kake å gi han?» «Det har jeg selvfølgelig», sa kokken. Det hørtes ut som hun hadde lært seg alt utenat. «Ja, så får du gå og hente den med en gang. Ta med deg en kniv til å skjære den opp.» Kokken forsvant, og hun kom tilbake nesten med det samme, og vaklet under vekten av en kjempediger rund sjokoladekake på et porselensfat. Kaken var over en halv meter i diameter, og fullstendig dekket med sjokoladeovertrekk. «Sett det på bordet», sa Trunchbull. «Her ser vi kokken, som kommer med en gigantisk kake.» Der. Jeg lurer på hva som skal skje med den. Det sto et lite bord midt på plattformen, og det var plassert en liten stol bak der. Kokken satte kaken forsiktig på bordet. «Sett deg, Bogtrotter», sa Trunchbull. «Sitt ned.» Gutten stirret forsiktig bort på bordet og satte seg. Han glante på den kjempestore kaken. «Vær så god», sa Trunchbull. Det var rart. Skal han få belønning? «Vær så god», sa Trunchbull, og nok en gang ble stemmen hennes myk og overtalende og til og med vennlig. «Den er til deg, hver eneste bit. Siden du synes den biten du tok i går var så god, så har jeg bedt kokken om å lage en ekstra stor kake til deg.» «Åh, tusen takk», sa gutten overveldet. «Takk, kokken, ikke meg», sa Trunchbull. «Tusen takk, kokk», sa gutten. Kokken sto der og så ut som en uttørket sviske, med stramme lepper, ubevegelig og ikke det minste tilfreds. Det så ut som om hun hadde massevis av sitronsaft i munnen. Hvordan ser det ut med sitronsaft i munnen? Det var mitt beste sitronfjes. «Kom igjen nå», sa Trunchbull. «Ta en skikkelig bit av kaken. Smak på den.» «Hva? Nå?» sa gutten forsiktig. Han visste at det var noe lureri, men han var ikke sikker på hva det var. Kan jeg ikke ta den med meg hjem i stedet?» spurte han. «Det ville være meget uhøflig», sa Trunchbull og gliste bredt. «Du får vise kokken her at du virkelig er takknemlig for alt det hun har gjort for deg.» Gutten rørte seg ikke. «Kom igjen, spis», sa Trunchbull. «Skjær en skive og smak på den. Vi kan ikke stå her hele dagen.» Gutten tok kniven og skulle til å skjære i kaken. Så stoppet han. Han så på kaken. Så han opp på Trunchbull. Så han på den tynne, skranglete kokken med all sitronen i munnen. Alle barna i gymnastikksalen fulgte nøye med. De ventet på at noe skulle skje. Og det gjør jeg også. Trunchbull var ikke den som ga noen en hel sjokoladekake av bare velvilje. Noen gjettet på at den var full av pepper, eller tran, eller noe annet fælt som kom til å gjøre gutten syk. Det kunne til og med være arsenikk. I så fall ville han være død på 0,0.
Eller kanskje var det en bombe inni kaken, slik at den ville eksplodere straks han skjærte i den. Og Bruce Bogtotter ville gå med i eksplosjonen. Ingen på skolen var i tvil om at Trunchbull kunne finne på alle disse tingene. «Jeg vil ikke spise den», sa gutten. «Smak på den, ditt lille udyr», sa Trunchbull. «Du fornærmer kokken!» Veldig forsiktig begynte gutten å skjære en tynn skive av den enorme kaken. Deretter løsnet han skiven. Så la han kniven til side og tok den klissende kakebiten i fingrene og begynte veldig sakte å spise. «Er den ikke god?» spurte Trunchbull. «Veldig god», sa gutten, og tygde og svelget, så hadde han spist hele skiven. «Ja, ta en til», sa Trunchbull. «Nei, det er nok. Tusen takk», mumlet gutten. «Jeg sa, ta en til», sa Trunchbull, og nå var hun blitt adskillig skarpere i stemmen. «Spis en skive til. Gjør som jeg sier.» «Jeg vil ikke ha en skive til», sa gutten. Plutselig eksploderte Trunchbull. «Spis!» ropte hun og smelte med ridepisken mot låret. «Når jeg sier at du skal spise, så skal du spise. Du ville ha kake. Du stjal en kake. Nå har du fått kake. Og ikke bare det, du skal spise den. Du går ikke ned herfra, og ingen går ut av dette rommet før du har spist hele kaken som står foran deg. Har du forstått det, Bogtrotter? Er budskapet oppfattet?» Gutten så på Trunchbull, deretter så han ned på den kjempestore kaken. «Spis! Spis! Spis!» hylte Trunchbull. Og gutten skar veldig sakte en skive til, og så begynte han å spise den. Matilda var helt oppslukt. «Tror du han kan greie det?» hvisket hun til Lavender. «Nei», hvisket Lavender tilbake. «Det går ikke an. Han kommer til å kaste opp før han er halvveis.» Gutten fortsatte å spise, og da han hadde spist den neste biten, så han nølende opp på Trunchbull. «Spis!» hylte hun. «Grådige små tyver som liker å spise kake, skal jommen få kake. Spis fortere, gutt. Vi kan ikke være her i hele dag, og stopp ikke. Neste gang du stopper før du er ferdig, så havner du rett i kveleren.» Hva var kveleren igjen? Åja, det var det skapet, det. «Vær sikker på at jeg kommer til å låse døra og kaste nøkkelen i en brønn.» Gutten skar en tredje skive og begynte å spise. Han ble fortere ferdig med denne enn med de to første. Og straks han hadde svelget alt, så tok han kniven og skar enda en skive. «Åh, hvor mange skiver kan du spise før du får vondt i magen?» Og han skal spise hele kaka. På en eller annen merkelig måte så det ut som han greide å sette opp tempoet. Matilda fulgte nøye med og kunne ikke se noen tegn på at gutten var blitt uvel. Tvert imot virket det som om han ble mer modig jo lenger han holdt på. «Det ser ut som det kan gå bra», hvisket hun til Lavender. «Han kommer til å kaste opp veldig snart», hvisket Lavender tilbake. «Det kommer til å bli helt fælt.» Da Bruce Bogtrotter hadde spist halvparten av den kjempestore kaken, så tok han en liten pause og trakk pusten dypt. Trunchbull sto med hendene på hoftene og stirret på ham. «Fortsett!» ropte hun. «Spis alt sammen!» Da står de og ser på Bogtrotter som har begynt å spise. «Oi!» Plutselig ga gutten fra seg et gigantisk rap.
Det gjallet i den store gymnastikksalen som den eneste torden, og flere av barna begynte å fnise. «Stille!» ropte Trunchbull. Gutten skar en ny tykk skive og begynte å spise. Og det var ikke mulig å se tegn på at han mistet mot eller ville gi opp. Han så slett ikke ut som han hadde lyst til å stoppe. Eller rope, «Jeg orker ikke mer! Nå kommer jeg til å kaste opp snart!» Han hadde ikke gitt seg. Her ser vi Bruce Bogtrotter som spiser og spiser og spiser. Der. Tror du han klarer det? Nå skjedde det en liten forandring hos alle de 250 barna som så på. Til å begynne med så hadde de bare vært forberedt på en katastrofe. De ventet å få se et eller annet ubehagelig. De fryktet for at den ulykkelige gutten, fullstappet med kake, ville bli nødt til å be om nåde. De hadde sett for seg hvordan Trunchbull ville tvinge enda mer kake i den gispende gutten. Men slik gikk det ikke. Bruce Bogtrotter hadde spist 3/4 av den store kaken og holdt fortsatt tempoet, og barna følte at han begynte å like seg. Han måtte klatre helt opp på toppen av fjellet, og han var innstilt på at enten skulle han greie det, eller så skulle han dø i forsøket. Dessuten var han blitt fullstendig oppmerksom på at tilskuerne var på hans side og heiet på ham i all stillhet. Synes du også det at det er lettere å gjøre ting når du blir heiet på? Dette var intet mindre enn en veldig duell mellom han og den mektige Trunchbull. Plutselig var det noen som ropte. «Kom igjen, Brucey! Du greier det!» Trunchbull snurret rundt og hylte. «Stille!» Tilskuerne fulgte oppmerksomt med. De var helt oppslukt av konkurransen. De bare lengtet etter å få heie, men de turte det ikke. «Jeg tror han kommer til å greie det», visket Matilda. «Ja, det tror jeg også», visket Lavender tilbake. «Jeg hadde aldri trodd at noen i hele verden kunne spise en så diger kake.» «Trunchbull hadde nok ikke trodd det heller», visket Matilda. «Se på henne, hun blir rødere og rødere i ansiktet. Hun kommer til å drepe han hvis han vinner.» Gutten hadde satt ned farten nå. Det var det ingen tvil om. Men han fortsatte å dytte kake inn i munnen. Og med en sta utholdenhet, som om han skulle vært en langdistansløper, så tygde han i vei, fast bestemt på å nå målsnoren. Med en sta utholdenhet. Utholdenhet, er det en av disse dydene vi har snakket om? Med en sta utholdenhet, som om han skulle vært en langdistanseløper, så tygde han i vei, fast bestemt på å nå mål. Da den aller siste munnfullen var forsvunnet, kom det et veldig jubelbrøl fra alle tilskuerne. Barna hoppet opp fra stolene sine og hylte og klappet i hendene og ropte, «Flott, Brucey! Du greide det! Bra! Du tok gull, Brucey!» Brucey. Er det kallenavnet hans, kanskje? Trunchbull sto ubevegelig på plattformen. Det grå hesteansiktet hennes hadde forandret farge og så ut som rødglødende lava. Øynene hennes skinte av raseri. Hun stirret på Bruce Bogtrotter, som satt i stolen sin, og så ut som en overmett, utmattet og fullstendig bevisstløs storheter, ute av stand til å snakke eller gå. Det rant svette fra pannen hans, men det var et seierssikkert glis rundt munnen. Kanskje han har den deilige følelsen av å gjøre noe skikkelig vanskelig. Selv om det var å spise kake. Plutselig kastet Trunchbull seg fremover og grep det store tomme porselensfatet som kaken hadde stått på. Uh-oh. Jeg mistenker hva som skal skje nå, men jeg er litt redd for hva som skal skje nå. Jeg håper ikke det skal skje det jeg tror skal skje.
Hun løftet det høyt opp i lufta og slapp det med et krasj rett i hodet på Bruce Borgtorter, slik at bitene føk til alle kanter. Det er ikke lov. Gutten var imidlertid så full av kake at han fungerte omtrent som en sekk full av våt sement. Du kunne ikke skadet han om du hadde slått på han med en slegge. Han bare ristet på hodet et par ganger og fortsatte å glise. «Kom dere vekk!» skrek Trunchbull og marsjerte ned av plattformen, tett fulgt av kokken. Wow. Og neste kapittel heter «Lavender». Gleder meg til neste gang. Ha det!